Fordi at det er så mange ting som vi sier og gjør og hører, som hvis vi liksom ser på det, så koker det egentlig ned til at det sier noe om hva som er meningen med livet. Og en ting som jeg på en måte har flirt litt over, det er en ting, det er noe som jeg merker som er blitt mer og mer vanlig. Og det er bare at hvis man sier, hvis man har vært sammen med noen, og så skal man liksom dra, så når man skal si ha det, så sier man liksom, ja, men kos deg da. Og det er jo veldig hyggelig, ikke sant? Ja, kos deg da. Men etter en stund, jeg liksom hørt det mange ganger og sagt det selv mange ganger, så tenker jeg liksom, ja, men hvis du ser for meg mine besteforeldre, liksom, og dem, det skulle jo vært dem, jeg hadde jo aldri sagt til min bestefar, ja, kos deg da. Liksom, hallo? At det er på en måte et annet syn på livet, at vi skal kose oss. Og jeg liker godt å kose meg, så det er ikke noe sånn, jeg sier ikke noe sånn nei til kos, men på en måte, jeg tenker litt over det, hva sier det hvis vi liksom ser litt nøyere på det, hva sier det egentlig? Hvis vi skal hele tiden gjente det, ja, kos det da. Og jeg tenker at det har på en måte et veldig sånn sterkt fokus på min egen komfort. At det at jeg skal kose meg, det er et veldig sterkt fokus på meg selv. At jeg skal ha det bra, at jeg skal ha det komfortabelt, at jeg skal være avslappet, at jeg skal ikke ha noen bekymringer. Og at det blir på en måte det der, gjør det som du selv har lyst til. Et sterkt fokus på at det som jeg ønsker i nuet, at det skal bli oppfylt. Og det jeg tenker, det kommer på en måte i en sånn hverdagsfilosofi, så kommer det veldig ofte fram. At du gjør det som du har lyst på. Ja, det samme hva det er, bare at det er det du ønsker, så er det bra. Hvis det bare kommer fra ditt indre, og det, ja, så er det bra. I andre typer samtaler der vi liksom kan på en måte være borte i det med hva som er meningen med livet, jeg tenker det er en sånn type samtaler rundt helse. Det er på en måte fokuset at så lenge helsa er helt bra, da er livet godt. Sånn at det er på en måte ikke noe, og man kan liksom si sånn, ja, helsa er jo viktigst. Men hva med dem da som er kronisk syk, og som på en måte lever med det? Ja, har ikke dem et bra liv da? Altså, har ikke dem et meningsfullt liv? Er det ikke mening i livet hvis man har helseutfordringer, for å si det sånn? Så tenk at det ligger noe der i at vi kommuniserer uten å kanskje tenke så mye over det, at meningen er minst mulig motstand, mest mulig komfort, ingen smerte, ingen motgang. Og i går så jeg på The Voice, det bruker vi å se på noen av oss i familien, og det var det en gutt som skulle synge, og han ble liksom intervjuet på forhånd, så fortalte han at han hadde vunnet, eller nei, han hadde ikke vunnet, men han hadde vært med i en sånn lignende konkurranse for noen år siden, og gjort det veldig bra, og fått masse positiv feedback, og på en måte levd på det. Men nå hadde det gått 2-3 år, han hadde vært litt i en sånn vakuum, og nå trengte han noe nytt, han trengte liksom å komme inn i det der igjen, at han fikk den der feedbacken, for det hadde vært så tungt noen år. Satt så på det, så tenkte jeg, jeg synes synd på han da. Fordi at det var det som var bensinen i livet hans. Det var det at han fikk den der feedbacken, at noen sa at du er så flink, og noen på en måte liksom ga det der stadiet der tilbake. Og han hadde et eget ord for det også, at han, nå hadde han liksom, var lenge siden han hadde opplevd noe sånn selv, jeg husker ikke hva det var så stor en gang, men det handlet om selv da, altså om han selv. Og nå måtte han, nå var han med på The Voice, fordi han trengte mer av det der. At han fikk ting tilbake fra andre. Og jeg på en måte, jeg og vi lever jo alle i det her. I på en måte en sånn diskurs, i en sånn type samtale.
Men det har vært litt interessant for meg å prøve på en måte å stoppe litt opp og så si, ja, hva det egentlig vi sier om livet når vi sier sånne her type ting? Og så klart andre ting også. Hva sier vi da om meningen med livet? Og jeg tror jo at i samfunnet sånn generelt i Norge eller i Vesten, så har vi på en måte det der, den tanken at hvis vi bare graver inn i oss selv, så blir det bra. Hvis vi bare går inn i vårt eget ønske og vårt egne tanke og i det som er liksom oss selv, så da er det greit. Da kan vi både finne noe bra, og vi kan rettferdiggjøre det overfor andre, og så videre. Men ofte, det er min erfaring med mitt eget liv, og det tenker jeg at det er ofte, jeg tenker ofte det samme når det forskjellige ting jeg observerer, at når man har så stort fokus på seg selv og går inn i seg selv, så det man finner, det er ofte ikke gull. Men man finner heller, for eksempel løgner, sånn som vi snakket om i sted. Og hvis jeg skal fokusere veldig mye på meg selv, så vil jeg sannsynligvis finne ja, litt dårlig selvtillit, litt usikkerhet, litt mismot, kanskje litt bitterhet, frykt, stolthet. Det er sånne ting jeg finner, heller enn å finne noe som er stabilt, varig, stødig. Og jeg tenker at i en sånn situasjon, både der jeg kan være fristet til å gå inn i meg selv, og der mange i samfunnet leter i seg selv, så er det jo fantastisk å få høre, og også for oss å få være med på å formidle at Gud elsker meg, at Gud elsker oss alle sammen, at han virkelig bryr seg om oss, at jeg er unik, at han har skapt oss i sitt bilde, at han så oss når vi var i, før vi var født, når vi var beknyttet sammen i mors liv, at det var han som sto bak det, det var han som gjorde det, sånn som vi leser i Salme 139. At han virkelig, selv om ikke vi greier å finne liksom det gullet inni oss selv, men at han ser det i oss, at han har skapt oss, at han elsker oss, at han verdsetter oss så høyt. Og at Jesus så ser den verdien i oss, og at han setter den så høyt at han var villig til å dø for oss. Og det sier utrolig mye om våres verdi, om hvem vi er, om hva vi er, og hvor verdifull vi er. At han døde sånn at vi kunne gå fri, at vi kunne få en åpen vei til Gud. Og når vi får se det der, og får oppleve det, og får det på innsida, så vil jo det rette opp selvbildet vårt, fordi at vi får en trygg identitet, at vi vet hvem vi er. Vi vet at vi er skapt av Gud. Vi er kjøpt fri av Jesus. Og så vet vi at vi er ikke slaver. Vi er ikke Guds slaver. Og vi er ikke bare hans tjenere heller, men vi er sønner og døtre av den høyeste Gud. At vi er prinser og prinsesser. Ja, her er det bare prinsesser da. I Guds rike. Det sier jo utrolig mye, og det kan vi leve på. Det kan vi leve på. At vi har den der stabile, stødige identiteten som kommer fra Gud. Og Gud er bare sannhet. Den sannheten, den kan ikke rokkes. Mens det som vi grever etter inni oss selv, det er jo mer ustabilt, og det kan forandre seg, og det kan rokkes. Mens den stødige der vi får fra Gud, han gir oss en identitet, så vi vet hvem vi er. Han gir oss håp, han gir oss trygghet, han gir oss tilgivelse, og han fjerner bitterhet. Og det er stort. At han kan ta bort bitterhet som tynger
det har jeg opplevd selv, at han har tatt bort bitterhet fra meg som ikke ante at jeg hadde. Men når jeg fikk gi det til Gud, så var det som å komme fra en lang fjelltur og bare ta av den der tunge sekken, og så bare, åja, var det så lett? At Gud tar bort det, den bitterheten. Og Gud, han kan fjerne frykt, han fjerner stolthet. Ofte kanskje ser vi på frykt som et problem, men så tenker vi ikke så mye på stolthet. Men også stoltheten hjelper han oss med. Så alt det her er jo den der beautiful exchange. Sånn at vi kommer med alt. Dritten til Jesus, så gir han oss liv tilbake. Så tar han alt det der ruske og rote og søle og skrape. Og så snakker han ikke noe mer om det. Og så får vi liv og fred og glede tilbake. Og det er fantastisk å ha det i våres liv. Og så er det fantastisk å være med og formidle det inn i et samfunn der vi har et sånn veldig stort fokus på oss selv uten Gud. Men så er det også noe mer, tenker jeg. Det er noe mer når vi først har fått se det med Gud, at han elsker oss og setter oss så høyt, så er det også noe mer som vi kan få gå inn i. Og nå fortalte jeg jo at vi traff Eldar Arne i Tromsø på slutten av 90-tallet, og så gifta vi oss i 2001, og jeg var ganske ung. Jeg var veldig ung. Og så fikk vi barn. Og da hadde jeg vært... jeg flyttet hjemmefra da jeg var 16, så jeg hadde bodd alene en del år. Jeg kunne ikke regne så fort, men jeg hadde bodd alene en del år, gått på skole, studert. Og kanskje særlig i den fasen av livet, så blir det et veldig sånn stort, naturlig, et stort fokus på en selv, fordi at man skal liksom lære seg å bli voksen, og man må på en måte ha kontroll, og man må liksom få til, og så skal man studere, og så skal man gjøre det bra, og sånn. Og når vi fikk barn, så ble det en veldig stor endring i livet mitt. For da flyttet vi til Averøya, vi gjort rett før, flyttet ut fra studentmiljøet, bort fra venner, var akkurat ferdig med studiet, og så fikk vi barn. Og jeg kan si mye om det, og hvordan jeg opplevde det, men det som jeg har lyst til å si, at en ting som jeg opplevde med å få barn, det var en stor lettelse, fordi at nå trengte jeg ikke å ha fokus på meg selv lenger. Nå trengte jeg ikke å være så veldig sånn opptatt av liksom, hvordan jeg skulle ordne dagen min, sånn at det passet meg, eller studiet, eller at jeg skulle få tid til alt som jeg måtte, eller ditt eller datt, eller oppfylle drømmene mine, eller hva som helst. Men nå hadde jeg jo den lille babyen der, som ikke hadde visst ingenting om babyen, men nå hadde jeg den, han, å bry meg om, og da fikk jeg fokus bort fra meg selv. Og jeg opplevde det som en utrolig stor lettelse. At nå kunne jeg tenke på han, og så kom jeg selv i andre rekke. Og så så jeg samtidig, fordi at jeg var ganske ung da, så hadde de fleste venninnene mine, de hadde ikke unga enda. Og så så jeg på en måte på deres liv, og så så jeg på en måte på mitt liv før jeg fikk unga i dem. Og så ble jeg enda mer lett da. For det var jo så deilig å på en måte være fri fra seg selv. Og jeg tenker at det der, den opplevelsen der, at jeg vil på en måte sette den som en parallell til forholdet vårt til Gud. Fordi at hvis vi på en måte slutter, eller hvis ikke vi går videre i tanken vår, relasjonen vår til Gud, hvis vi på en måte tenker at Gud elsker meg så høyt, og det gjør han, det er helt sant, jeg skal ikke si noe annet enn det, men hvis vi stopper der og sier at det er på en måte en, og det er alt, at Gud elsker oss så høyt, hvis det er det eneste fokuset
som vi ser at Gud har, og det eneste fokuset som vi har, så kan det bli vanskelig. For hvis jeg har det vanskelig i livet en periode, eller hvis jeg blir syk og ikke blir frisk igjen, hvordan påvirker det gudsbildet mitt da? Hvis jeg tenker at Gud, han elsker meg så høyt, og hans eneste mål, det er at jeg skal ha det bra. Hva skjer da når jeg ikke har det bra? Hva skjer da med mine tanker om Gud, mitt forhold til Gud? Blir jeg sint på han? Ja, det lover jeg sint på Gud. Men blir jeg skuffet? Begynner jeg å tenke at Gud må ha glemt meg? Hvis vi lever på en måte i en tanke om at livet sirkler rundt meg, fordi at Gud elsker meg så høyt, så sirkler alt rundt meg, da kan vi slite oss ut. For da har vi, jeg vil si, et sånt usynt fokus på oss selv, selv om vi har Gud med i bildet, og det er hans kjærlighet til oss, ikke bare vår kjærlighet til oss selv, men hans kjærlighet til oss. Men det kan likevel bli usunt, fordi hvis vi tror at vi er sentrum av universet, av Guds univers, så kan det bli vanskelig. Og vi vil kanskje mase etter at Gud skal svare på bønnene våre med en gang. At han skal lede oss nå. At han skal vise oss neste steg nå. Eller vise oss de tre neste stegene før vi har begynt å gå inn i det første. Men hvordan blir den tanken, hvordan blir det her hvis at vi på en måte snur litt på det, at det er ikke vi som er i sentrum? Hvis det ikke er oss selv og hvor godt vi har det som er i sentrum, hvordan blir det da? Jeg vet ikke om dere har hørt om Herrenhut i Tyskland. Dere har hørt om The Moravian Church. På 1700-tallet så var det delvis store motsetninger mellom den reformerte kirka og den katolske kirka, i hvert fall i noen deler av Europa. Så det var en gruppe protestantiske kristne som hadde flyktet fra et område i Tjekkia, som heter Mähren, eller på engelsk Moravia. De hadde flyktet derifra fordi at de ble på en måte plaget eller, ja, av katolikker. Så hadde de flyktet til Tyskland, og de slo seg ned i en liten by eller landsby som heter Herrenhut på slutten av 1700-tallet. Og det var ikke så veldig stor gruppe, noen hundre personer. Og i den gruppa der så ble det vekkelse. Og de fikk veldig, veldig sterke møter med Gud. Og de ble veldig, veldig kalt til å be. Så de startet bønnemøte natt og dag. Og det er, i hvert fall av det som er kjent, så er det verdens lengste bønnemøte. Så de hadde det bønnemøtet i over 100 år. Kontinuerlig. I den byen der. Og det er klart at det er et liv i bønn, sånn som det vil jo, da vil det skje. Det vil skje mer ting. Sånn at det var flere som fikk et sterkt misjonskall og reiste ut derifra. Og blant annet var det to unge menn som fikk høre om en liten øy i Karibien, der det var sendt, det var en britisk mann som eide den lille øya, tippet det var en sukkerplantasje der, jeg vet ikke, men tippet det. Og så var det sendt 2-3 tusen slaver fra Afrika til den øya for å drive den sukkerplantasjen. Men han briten som eide det der, han var ateist. Og han sa det skal ikke få komme noen prest eller misjonær eller noe til den øya her for å fortelle slavene om Gud. Og hvis det skulle gjøre det, hvis det skulle være den skipbrudnen som stranda på øya,
så skal han, en prest, så skal han få bo i et hus helt isolert til en annen båt kan ta ham opp fra øya, fordi en slave skal ikke få høre om Gud. Og så var det to unge menn i den Herren Pot, i den menigheten der, som fikk høre om dette, og syntes at det var helt grusomt at det var 2-3 tusen slaver som skulle slite og jobbe hele livet og aldri få høre om Gud. Og hva skulle de gjøre? Jo, det de endte med å gjøre, det var at de selgte seg selv som slaver til den samme mannen, sånn at de kunne få komme til den øya. Og han ville ikke betale reisen for dem fra Europa over dit, sånn at de selgte seg selv som slaver, så brukte de pengene til å betale for båtreisen, sånn at de kunne få dele evangeliet med de slavene. Og det blir sagt at når de reiste, når det var noen fra menigheten som fulgte dem til nærmeste havneby, og fulgte dem liksom helt til skipet. Og det ble sagt at når skipet forlot, og de to mennene sto på dekket og vinket farvel, så ropte de, må lamme motta lønnen for sin lidelse. På engelsk, may the lamb receive the reward for his suffering. Så det var motivasjonen deres. At lammet Jesus skulle motta prisen for sin lidelse. Og hvis vi leser i Åpenbaringen kapittel 4 og 5, så leser vi om Jesus som lamme. At hvem var det som var verdig til å åpne seglene? Jo, det var bare, det var ingen i himmel, eller på jorda, eller under jorda. Det var kun én, og det var løven av Judas stamme. Og det var lamme som så ut som en som var slakta. Og så blir han tilbedt, og han blir hyllet, og han var den som var verdig. Kun han som var verdig til å åpne seglene. Så når disse to reiste ut til et liv uten ende i slaveri, så var det det som var kallet dem som motivasjon. At Jesus skulle få det som han fortjente. Han skulle få lønna for sin lidelse. Så hvem hadde de fokus på? De hadde ikke fokus på seg selv, de hadde fokus på Jesus. Og jeg har lyst til å dele med dere et ord som står i Efeserne, kapittel 1. Kapittel 1, Efeserne 1, vers 18. Og der ber Paulus. Jeg skal lese på norsk først. Der står det, må han gi dere lys til hjertets øyne, så dere får innsikt i det håp han har kalt dere til, hvor rik og herlig hans arv er for de hellige, og hvor overveldende hans kraft er hos oss som tror. Så det som jeg særlig vil stoppe med, det er der det står, hvor rik og herlig hans arv er for de hellige. Og sånn står det på norsk, hvor rik og herlig hans arv er for de hellige. Og når jeg leste på engelsk, så på en måte skinner fram en litt annen vinkling på det. I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people.
the riches of his glorious inheritance in his holy people. His glorious inheritance in his holy people. Og hva er Jesus sin arv? Jo, hans arv, det er oss som tror på han. Det er vi som er arven hans. Og den arven er jo noe man mottar, ikke sant? Når tiden er moden, så mottar man en arv. Sånn at vi er his glorious inheritance. His glorious inheritance in his holy people. Vi er den arven som Jesus skal motta. Og sånn som de sa, de to som reiste til slaveøya, may the lamb receive the award for his suffering. Måtte lammet motta prisen for hans lidelse. At vi som er hans hellige folk, at vi er den arven som han skal motta. Og hva vil det bety? Jo, det betyr at fokuset går bort ifra oss. Men fokuset er på Jesus. At det er Jesus, han den eneste som er verdig, han den eneste som var verdig i åpenbaringen. Og fokuset er på han. Og vi er den arven som han mottar. Sagt på en annen måte. Gud ønsker å ære sin sønn. Gud ønsker å ære Jesus og herliggjøre han. Gud elsker oss. Han elsker oss så høyt. Men hvem ønsker han å ære? Han ønsker å ære sønnen. Og han ønsker å ære sønnen med oss. Og bruke oss til å ære sønnen. Og hvis vi får se sånn på det, så er ikke målet først og fremst at Gud skal fokusere all sin kjærlighet og godhet og omsorg og komfort på meg til alle tider. Men det er at han skal få bruke meg til å ære sønnen. Så vi er en kjærlighetsgave fra Gud, fra Faderen til sønnen, og vi lever for å herliggjøre Jesus. Og for meg så ligger det noe, det ligger noen skatter i det her, i å se det på den måten. At Gud i sin store kjærlighet til oss, også ser at det er godt for oss å ha fokus på noen andre enn oss selv. Det er godt for oss å ha fokus på noe som er utenfor oss selv. Så når vi får leve med det som mål å herliggjøre og gi ære til Jesus, så lever vi et godt liv. Og da har vi også en, hvis vi lever i den forståelsen der, så har vi også en plass for alle spørsmålene som måtte dukke opp når vi har tunge perioder. Sånn at jeg trenger ikke kanskje å tvile på om Gud er glad i meg når jeg har det tungt. Men jeg kan tenke at i denne perioden som er tung, da skal jeg ære Jesus med livet mitt. Midt i det som er tungt, så kan jeg få ære Jesus. Og i sykdom, for eksempel. Midt i sykdommen. Før jeg helbreder. Før jeg vet om jeg blir helbredet. Før jeg vet om jeg blir bedre. Så kan jeg få ære Gud. Jeg kan få ære Jesus. Jeg kan få peke på Jesus. Og da har vi en plass å komme med spørsmålene våre og det som er vanskelig. Og vi blir satt fri fra det fokuset på oss selv. Vi kan få leve med en sånn lettelse om at Gud elsker meg så høyt. Men hans ultimate mål er ikke at jeg skal ha det
så bra som jeg kan ha det i et hvert øyeblikk. Men hans mål er at jeg og mitt liv skal ære sønnen. Og Gud, han er så mye mer opptatt av hjertet vårt enn han er av vår komfort her og nå. Og jeg tenker det blir litt sånn som jeg opplever som forelder av og til. At av og til så må du si til ungene dine nei, eller ikke nå, eller du må vente. Og ungene kan jo protestere skikkelig, for de har jo lyst på det der akkurat nå. Men som foreldre så vet jeg at ja, men det er bedre for dem i det lange løp. Hvis de sier nei nå, så kan de bygge karakter, eller de kan... Ja, det er det som er best for dem. Og Gud er jo vår far, og jeg tenker av og til at han ser ting på samme måte. At nå gir ikke Ragnhild det som hun vil akkurat i øyeblikket denne gangen. Og hun vil bli frustrert, og hun vil sikkert stille seg noen spørsmål, men i det lange løpet så er det det beste for hun, det beste for hjertet hennes. Og hun kan ære sønnen, ære Jesus på best mulig måte hvis hun går igjennom dette. Så når Guds kjærlighet, som er så sterk for oss, faktisk har sitt største fokus på sønnen, så kan vi leve med disse spørsmålene som er litt vanskelig. Som vi kjemper litt med. Og til slutt så vil vi komme dit at alle spørsmålene skal besvares. Vi vil komme dit at alle spørsmål skal få sin svar, og alle ting skal gi mening. Og det blir lys av den sannheten om at Faderen ønsker å hedre og ære sønnen. Da vil alle de spørsmålstegnene som vi har over våres liv, over våres... Ja, det som ikke virker å henge sammen. Liksom, Gud, hvorfor førte du meg dit? Jeg følte jo bare etter deg, men hvorfor? Det virker jo som en blindvei. Hvorfor brukte jeg 5 år der? Jeg kan ikke si at det var noe, hadde noen hensikt, ikke for meg, og ikke for din sak heller. Men alle de spørsmålene skal få sitt svar. Fordi at Gud elsker oss, og han har sitt fokus på sønnen. Og når vi er i det ønsket om å få hedre Jesus med livet vårt, da befinner vi oss faktisk midt i kjærlighetsstrømmen som går mellom Gud og Jesus. Tenk for en evig kjærlighetsstrøm som er i treenigheten mellom Gud, Jesus og den hellige ånd. Det er ikke et tidspunkt der de ikke har elsket hverandre, der de ikke har elsket og mottatt kjærlighet fra de andre. Så når vi får gå inn i det, når vi får hedre Jesus med livet vårt, da går vi inn i den kjærlighetsstrømmen. Der har det lyst til å være. Så med dette så hadde jeg lyst til å bare dele noe med dere som har hjulpet meg. Fordi at jeg har kjent på den lettelsen selv, både på menneskelig vis, og ikke være nødt til å liksom, tenke på meg selv hele tiden. Men også åndelig sett, at jeg kan kjenne på den lettelsen at ja, Gud elsker meg, men han fokuserer på Jesus. Og det gir meg en ro. Det gir meg en ro og en fred. Og en tålmodighet, en større tålmodighet til å leve med de spørsmålene som jeg ikke ser noe svar på akkurat her. Kjære himmelske far, du er stor, og du er så mye større enn oss, og våres tanke og våres forstand, og du er så mye større enn livet vårt, og alt det vi opplever, og alle spørsmålene våre. Så vi kommer til deg med alt som vi er, alt som vi har, alle spørsmål, mangel på svar, all frustrasjon, og ja, du vet alt sammen.
Vi kommer til deg med det. I tillit til at du har alle svarene, og at vi en gang også skal få ta del i svarene og få se dem. Og vi vil stole på deg, og vi ber om at du må hjelpe oss å stole på deg. I at du elsker oss, at du vil det beste for oss, og også det at du er en far som ser så mye lenger enn hva vi gjør. Så hjelp oss når vi står i vanskeligheter til å tenke, hvordan kan jeg nå ære Jesus her jeg er, og sånn som jeg har det. Hjelp oss, Jesus, til å bli fri fra oss selv, på den måten at vi kan bli fri fra å alltid fokusere på oss selv. Hjelp oss å leve livet vårt til din ære, Jesus. Vi vil ære og hedre deg med dem vi er, og livet vårt, med det vi har, og med alt som bor i oss.